Velkommen inn i Bergen botaniske hage her på Milde. Hit kan du komme når som helst, for her er det alltid åpent, og det koster ingenting å komme hit. Botanisk hage er en samling av tematiske utstillinger av planter, og du kan komme hit for å lære veldig mye om plantelivet. Alle plantene våre er merket med navn. Men i tillegg så kan du komme hit hvis du bare vil gå på tur og nyte de vakre omgivelsene, eller hvis du har lyst til å gå deg vill i labyrinten. Velkommen hit! Hei, hei! Her har vi lønningen Lysgård. Den kom til oss i 2018. I løpet av hele året så arrangerer vi flere arrangementer som passer både for store og for små. Kom hit, nyt anlegget, ta med nistepakka og la barna løpe i Arkimedes labyrint. Her står jeg i fjellhagen, midt i botanisk hage. Her har vi fjellplanter fra hele verden samlet. Her er det blomstring fra tidlig vår til langt ut på høsten. Vi har også en flott tulipanutstilling her om våren. Og bak meg her så ser dere Japanhagen. Det er en fin samling av japanske vekster og veldig fint å gå tur i hele året. Her står jeg foran kjøkkenhagen. Kjøkkenhagen er en økologisk hage som vi dyrker grønnsaker og medisinplanter og andre planter som er nyttige for menneskene fra alle verdensdeler. Kjøkkenhagen kan du komme til hvis du vil ha inspirasjon på egen dyrking eller å lære om for eksempel medisinplanter. Ved siden av kjøkkenhagen, rett her borte, så er det biehagen. Biehagen kan du ha nytte å besøke hvis du har lyst til å hjelpe til å ta vare på insektene våre, for der kan du få direkte tips til hvilke planter du skal velge i din hage som er nyttig for insektene. Helt i bakgrunnen bak her så ser vi en utstilling som heter Trua og truende arter. Det viser fremmede arter som du kan ha i din egen hage, men som du burde kvitte deg med. Og du kan lære deg hvordan her hos oss. Så velkommen til Botanisk hage. Følg oss gjerne på Facebook på Arboreto og Botanisk hage.